Denne filmen viser et eksempel på oppsetting av fundamentforskaling. Vi bruker kassetter som vi har laget av trelast og kryssfinerplater. Her starter vi med å sette ut den indre delen av forskalingen. Vi spikrer kassettene sammen etter hvert som de settes opp. Så setter vi opp den ytre delen av forskalingen. Hjørnene settes sammen sånn at vi slipper å kappe kassettene. Så setter vi opp støtter slik at kassettene står loddrett. Så spiker vi på bord på toppen og stålbånd i bunn for at forskalingen skal tåle støpetrykket fra betongen.